Gode piser, lærere, foreldre og familier. Det er mer en stor høyer å standa gødesand i det, og bære røve fram til tikkene som er å finne hyggvi av høtte, prekk for i håndene etter lokne utbygg, og takkje i for alle det som er vårt. Gode vøkere fitte piser, hjertelige til lukke vi pronen. Jeg har en rettelig anklan bådskap vi mener røve i det, suttje alt det gode og vekra som til dere valsikna vi, og som rundt om tikkene, bruke til talenter og evne som de da finnes i føyegave, og let ikke øttan stegga tikkene av livet, tikkere dreim eller tikkere liv. Og i 1944, da jeg var 6 år gammel, fikk jeg et puslespill i jólagave fra mamma og bøtja munnen. Hetta puslespill var en mynd av Tintalme, og hei hetta puslespill 100 prikkar. Og i flere år hei jeg stora glede av å letja hetta spill. Da jeg ble tannaringer og ble opptidgen i øren enn å letja puslespill, ble hetta spill pakka nyer og lagt opp på oversta loft. Nøkker år 17 ble vi sjølver paper at en fittare jente. Da hon var omløy 6 år gammel, ble puslespillet tidsen nyer av oversta loftet, og just som jeg, så fikk min døtter stora glede av at øya hetta spill. Da hon så ble tannaringer, ble spillet enn øyne for pakka nyer. Etter hetta sa jeg ikke til atter i flere år. For 2 måneder siden hilde vi jól ut i Amager sammen vi okkara døtter, versene og torra døtter. Da vi da de etter dunnene kommer 6 år gamle Abba-døtteren Sarita i Vidlebore. Vissar hever hun 4 år gamle puslespill av Tindølme som jeg fikk i jólagave fra mamma og bøtja munnen i 1944 og som jeg ikke har sett i flere år. Abbe lærte henne medan hon vid sunn og fitt og egen hukte jo på meg, tog meg til å letja puslespill sammen med meg. Til godnattla at de begge ble bilsen og glaver og rørter, jeg lærte hon til, Sverige er spenter, og så rutta vi det alt båret og fører glede til verska. Da vi det var lio å letja alle prikkene, mangla og tog verre 2 prikkar. 2 blager prikkar som hørte til luftena omanfyr Tindal. Det var ikke annet gjøre til okkon enn affæra løyta. Men lykka mykje gusse vil vel vi løyta og bæg av og under båren, så funnet vi tog verre ikke hessa prikkar. Hetta var kjeiligt, sier vi Sarite, ta mangla 2 prikkar. Svære som jeg fikk fra mine 6 år gamle døtter, Abba-døtter, var bæg visare og bedre enn nekar salafrøynker, heimspekinger, etla professare kunne svære. Abbe, sier hun, det gjør ikke om det mangler 2 prikkar, at det er bare luft som mangler og vi suttja Tindal. Gode piser, og det er en store dager, de standa av en avgjørende veamøte til hvem vi skulle til færa, og hvordan fer nå tikkere liv og tikkere framtid å være. Ta de der hitja objektivt etter tikkere liv og hver liv nå til det i det, så kan det være avverst lykka at reflektere iver hvordan nekve prikkar ligger rett og tikkere liv og hvordan nekve prikkar mangla. Anketu som mangla mer enn 2 prikkar ui akkara puslespillet, du livet kan anketu være øyrendalest harsht og avbjørende. Flere av tikkene har langt nu og i øyne så ungen aldri møtt møtgjengi sorg og enda deia. Og i medan tid har gjengi til prøvtukke, har til øysene mest øyta, storan, vånløse, møye, strongt, og nøkker av tikkene har øysene falt avnøgt seg med øvensjuke og enda skam. Mest negativa kjensler en tøyende pastor av livet, en pastor som vi må gåtaka som en pastor av at være et menneske. Du hvordan kunne vi føle glede og kærlighet om vi omgående mestja sorg og motgang. En klok kvinna sier øynefer at sorg og pyna den pryset vi må gjalta for å mestja glede og kærlighet. Vi skulle ikke være bengen for å mestja pyna og øyta ta han her, og til leie er vi av å føle vånløse, ønsomme og storan. Og anketu så gjør vi liv i okken en lusing som gjør at vi skrambla sammen, men det er ikke en spurninger hvordan ofta vi vil slien i gulvet, det er mer en spurninger hvordan ofta vi røyser okken. Og akkurat livsens veie så må vi ikke gløyme og takka for alt det vi har og øya og alt det som vi er velsikna i vi. Vi må også javna minne okken av hva det er godt i akkurat livet og alt det
vi gå til. Ta vi seta fokus at det verkra og gåa, så merker vi glede og lukke. Vi merker vøn og trygg, og vi merker møt og styrke. Da vi føler disse kjensler, så føler vi oss flow og janva, og vi blir bedre til å vise øren, mennesken, ahova, viring, omsorgan og kærlekan. Kvann øynast at det kan vi velja hva det vi vil sette fokus av, og hva det vi vil innskja skal avvarska okkom. At arbeida fram og imot lusglede et innanhusets mal, her vil alt hava en skjoldsarbeid. Allar groar dier kunne vi sjálv letja lita, og vi innskja at solen skal skuina okkom, så må vi fyrst flyta okkom ur skugganon. Så lykka naturligt det at gåtaka at tvær prikkar litja ikkje som det skulle i pusselspelen, lykka så naturligt øyda vera at gliast i alla tar 98 som litja. Men trykk mer, det alt annet enn lagt. Du er derfor alt det vil andre mennesker så for å minne noen av alt det vi ikke doa og alt det som ikke godt i okra livet. Ja, noen mennesker liva just som i ute hjemme finn 5 feil. Kvann det og noen løyta til etter tar noen 5 prikker som mangler i samfunnet, som mangler til løkmannen, i heimbygden, til borgermesteren, til læreren, grannen, til meken, ja, enda til sin egne bøtten. De finner feiler til ødlom øren, utan til seg selv. Tåra heilig færne negativ spår, så det er bare at du har suttet til prikkene som ikke lytter. Hese folk blivet serfrøyngar og jeg finner feiler. Jeg skjølt at det til heimatis til sin egna fotballslige, så finner de feiler. Bei vi formannen, vennjarnen og løykerne. De suttet alle feilene som tar egna lidjer, og de vet akkurat hvordan li øyre spela. Ta man så for å kanna nærre hva det for folk som vita så vel hvordan andre skulle spela, så finner man kjøtt og til at det noen tjukker, klasseter, halvtrusjere gamle menn, vi anker fotballsrøynton og anker i kondisjon. Da hese menn var smadrøyder og unglingar, blir det anker det sjølver valgt ut, kvarst til noe A eller B, men nå standa der utenfor vødlen og egløya dysten og løyve, og nå vet at det akkurat hvordan dysten skal spela, og hvordan løyve skal livast. Gåa piser, halda dit gå borster fra folkon som bæra sutja feiler, trobløkar og foringar, teker noe lattelig at teka sjålsalder til sjålsvirningsna, orskuna og gleina fra dekon, vi heldur saman vi menneskjon som då sutja møvløkar og løsner, og som får tikkon å veksa og blomma, og som får ta besta fram i tikkon. Og en person skriver på Facebook, forståtton, nøkker mennesker så negativ at de skulle være framkallar. Og en annan var skjøter via en vimerking, god vite hvordan hese folk hadde seg ut. Gåa piser, kjente amerikanske presidenten Abraham Lincoln sier øynefor at han som ångar feiler hever skjoldan negra dikter og rett hei han. Det menneskelig å kiksa, å gjøre feiler og å dumma seg. Jeg skjoltar helt store firmynder i okkara livet hava kiksa. Noah, som var utvalgt av livet vujere etter syndaflåna, la øyne for nætjen, drutjen og avdotten uisen og telten. David konger som god kallet en mann av sunne hjärsta, drå hår vid kone Urias og fikk Urias stikkene av døven attana. Og Peter som Jesus sier vi, du han kletter, jeg vil bytja mina kyrkja, jeg skjalt hans svøg Jesus, trutja ferier, ta avstå. Jeg skjalt Ronaldo og Atle Gregersen brende straffe, ta der ikke skulde. Og sier meg, hvor tøymer at være sammen med mennesker som perfekt? Hvor tøymer at lust etter Bob Dylan om han brottelig for å synge pent? Og hva for flere folk hadde vidtja bojen Pisa om tørren i Pisa var bort? Jeg har personlig helst at jeg kunne si at alt som jeg har lært i mine liv av mine feilen, og tog har vi store atlander at gjøre flere framöver. Gåa piser, da jeg var smadronger, da spurte jeg appen min hva jeg for å gjøre da jeg ble større. Jeg atler mer at være rocksanger, sier jeg laver. Han sier bare vi med pille av når stengner jeg gjør og fornuftigt. Det kan være hardt å møte mennesker som ikke viser okkara kjenslen, okkara tanken og okkara dreimen av. Da vi var bøten, så rønte okkara foreldre, stånar, skolar og samfunnet påta okkon i bokser, til vi skulle helst være lykka som et ånder. Og tog kan det være ironisk, da vi blir eldre,
at høyra som folk sier vi okkon, at vi skulle lære at hoksa utanfor boksna og tåra at være arbeidsrum. Gåa pyser, tid hava kvør i sunne leie finnes nekk gå talenter i føyegave. Gravi ikkje tykkara talenter nyer, men brukje dei fullt ut. Vi er ikkje benji for å bruka tykkar evner og let angan takka dreimaner fra tykkon. Om anker av tykkon ikkje finnes ta gåa prekve som tid hadde våna, miss ikkje måte. Heimeren er futtler i mølakon, og det er ikkje samsvær mittlen gåa karakterer og et godt lukkelig liv. Lät ikke lagt mye til for at de kunne bruke tykkara talenter, halde av fram ved å søtja, og halde av fram av være forvitten, då i tykkon litt stor og gå virer, sterskere og spennende dreimar, og gå og fjøltotta evne. Jeg har sjølver sera fra talenter, og mine talenter var tagenter og i en klavere, så var hetta klaver best å lyde BR-klaver. Men Gud som jeg har spalt opp på hetta BR-klaver, jeg har slitet av nyer, og anna kvartone som jeg har spalt hever vært falsker. Tog kan det tidsas løye for en mann som meg, da jeg møter mennesker som har finnet av steinvei klaver i føyegave, men av 8-4 spela feil, så tår at de ikke at åpna lukene. 8-4 hva et andre halde om øyn kan være øyeledgjande og drepande i en lyttel samfunn. Og nekv er det de mennesker som er færre under grønne torve, men som ångade hava luiva sutt egna luiv. Av 8-4 hva et andre halde om øyn, så er det rettelig nekv mennesker som ikke tåra å være de som de er. Det er ikke endelig ra fra foreldren, læreren og vinen, men livet ikke tørra dreim eller tørra luiv. Några folk løyta ut etter for å finne ut av hva de skulle lære, hva de skulle arbeide og hva de dreimar de skulle nå. Søkje helter lengt inn i tykkun sjolve for å finne tykkara virer, tykkara passion, tykkara styrke og tykkara dreimar og være trygg imot tykkun sjolve. Du tar til for å gjøre til at de tøyma, doa og det som gjør tykkara liv i mening, ta for at de føler lusklege. Brukje tykkara høylar, men fylgje tykkara gjørston. Gåe pyser, litt i høkene opp, kar brinkene fram, og let vera vi krupa fram vetsjnon. Ty skulle vita at av og av færa tid a raka male, men nekv skåd færa fram vi malen, og at det er ok a raka ved suyina. Men tid var nødt at halda av fram ved å skjøta i måte tykkara male, du alt er visst, tykker man ånga det reka male vi tar med skåten som du ånga det, eller som du ikke tåra å skjøta. Spela du på alle tykkara tagenter som du da finner, og sprøye tykkara vøkru vansjer ut, forut, og lykka mykje gusse tykkara taunar joa, eller kvæfer liter tykkara vansjer hava, så er det tykkara taunar, tykkara vansjer og tykkara liv. Gåa pyser, færre ut i heimen for å oppleve æra mentan og kjenne andre mennesker, men gløyme ikke virnen som tykkar foreldre løtt i uttikken, og gløyme ikke hva det er godt vi at være føringer. Se det ikke stor mal, men det er ikke smafet, og njøte veien til malet. Det er ikke malet som for å gjøre at det er lukkelig, men det er opplevingene som de får av vennen til malet. Venje tykkerne lusta etter hva andre huksa og hva andre føler, men gløyme ikke spyrja tykker sjølve hva du er, hva tog meg er, og hva tog mine løyve meningen. Krev jeg nekv at jeg sjølve og se til tykken høymal, men at det ånga det bliva så nekv at jeg ikke har tog til å være nærværende vid de som er gå i tykken. Og gløy meg ikke at gliast i alle tar prikkene som ligger rett ut tykker av pustelspillet, og alt er visst om de så godt fra og i gåa gjør, så for at vi visse at bære avvøkster, gåa pyser, njóte der smave løtnar lyvnon, tog ein dag så færre dit å sutja at det var akkurat hesa løtnar som var der beste. Takk for et somel og en for hjertelig at lukke. Takk for